for dagens oppgjør mellom to lag som, ja, man kan vel ikke si at de har vært de store formlagene i Eliteserien så langt, i hvert fall i løpet av de siste kampene, noen av de. Men kanskje, kanskje med 8 mål for Lillestrøm, så kan de klare å by Tony Ordinas og Hans Stabæk på en liten forestilling her. Det blir hard mot Odorji! En flagg er oppe. Det ser riktig ut også. Godt sett av linjedommer. Ja. Plassert, men som du nevnte, andre gang Odorji vinner etter frispark-corner. Kampen gjør en god defensiv jobb for Lillestrøm mot Kassi til Oi! Og midt på Origi! Det der er ikke mange ganger han har gjort denne sesongen. Nei, jeg skulle til å si det. Og det fra han som har pirka inn alt som har kommet. Et 9 mål denne sesongen. Det er like mange som han gjorde i Lillestrøm. Da på 82 kamper. Her Mel Galvez. Og der Knutsson! Og der det 1-0 til Lillestrøm. Erling Knutsson gjør det igjen. Hans fjerde mål denne sesongen. Hans fjerde mål på 2 kamper. Og det etter kok og kaos og i forsvaret til Stabæk. Ja, jeg skjønner hva du mener, for det ikke veldig stramt og skikkelig det forsvarsspillet, men Lillestrøm klarer utnyttere, og det godt gjort av Lillestrøm og Knutsson, som virkelig har fått tilbake en selvtillit, det vil si en bekreftelse på at han kan. Her ser vi der Odorji. Så kommer innlegget da. Mel Galvis plundrer Knutsson for å ligge litt alene, men det et forholdsvis passivt Stabæk-forsvar som Knutsson da utnytter. 1-0 til Lillestrøm. Det lever, i hvert fall, på Nadderud. Nå det corner. Her Kippe. Så Origi over ende. Ballen løs! Og så triller den rett ut igjen! Har du sett på situasjoner? Det ser jo faktisk ut som om Origi snubler på vei ut dit. Brockmann! Det Skogseid! Ut av ingenting! Mot gamle lagkamerater! Håkon Skogseid lukter den! Han starter på blindsida! Og får jammen meg fram en fot! Arne Lassen, hva planen for å ta hjem seieren her? Nei, jeg synes vi i perioder hadde en veldig bra første omgang. Bra kontroll, og så slipper litt opp, sliter litt med avsteina i forsvarsleder kanskje, og med en gang vi skriver litt i strukturen, så er Stabæk flinke til å utnytte det, eller så synes jeg vi i perioder har vært veldig gode selv også. Vi i gang med andre omgang. Ingen av lagene som har gjort noen bytter i pausen. Fin ball fram mot Enjai og Brockmann! Lillestrøm baller den. Igjen Mel Galvez. Håkenstad mot Knutsson. Sink klarer å få den unna. Her Knutsson! Og da sitter den igjen, og har du sett på maten! Hva det som har skjedd med Erling Knutsson? Det hans femte mål på 2 kamper, Bengt! Ja, stikkord selvtillit. Som igjen kan forkortes med bekreftelser. Han vet at den kan nå, Knutsson. Stabæk klarer ikke å klarere. Boksingen fra Sing, den går rett ut. Erling Knutsson der. Her kommer boksingen da. Resten er stanges ned til Knutsson, som bruker kraft og ikke list. Men via Stabæk-spillere så går den inn, og han setter igjen sitt og Lillestrøms andre.
mot Kippe, som vel høyeste mann, Frode Kippe, på en dødball. Det tiende dødballsmålet Stabæk får mot seg denne sesongen. Og da det Lillestrøm som I føringen. Frode Kippe, han høyeste, han nesten to meter høy. Og nå klarer han å få den forbi Jesing. Som på Lerkendal da, den gang etter en corner, da Kippe stekte vær, så stanga en Lillestrøms mål. Så gjør han det han har gjort mange ganger før. Veteranen stopper bautaen. Her kommer frisparket. Kan, det kan se som skulderen til Kipp her innenfor der, eller beinet hans. Men flagger nede. Skåring dømt. Lillestrøm leder 3-2. Skulderen tilhører armene, Eirik, og ikke med I vurderingen. Beklager. Men det var hårfin. Men da har Lillestrøm snudd igjen, og her, her lever det. Står Matthew der. Og også Raffen. Matthew! Oi, oi, oi! Den svær! For et skudd! Ja. Kunne til og med ses man gikk inn, men måten han spratt ut på banen igjen, så skjønte vel de fleste at den gikk I nettveggen. Og så Et Stabæk-forsvar som ikke henger med. Vi ser om de har en god sak. Den kommer fra en Stabæk-spiller. Ja. Ping-pong. Og ender til slutt hos Raffen. Her via Anke Olsen. Og da det nok kjørt. Tilbake til Nadderud, der Lillestrøm feirer foran fansen. Det så ut som det var deilig. Ja, det var det. Vi har hatt en veldig tøff år, og klart. Vi har savnet poengene. Nå begynner det å løsne litt for oss, og vi vinner fotballkampen igjen. Det en god følelse. Det kommer seg opp på den der nest siste plassen. Det helt ordentlig. Og her betyr faktisk et byks helt opp til 9. plass på tabellen. Hva betyr det for dere? Ja, det gjør det. Ja. Ja, nei, det tett og jevnt, ikke sant? Vi vet jo det. Altså, det så lite som skal til før vi kan være med der oppe. Men vi får ta med den seieren her nå. Den var god, og så får vi bygge videre på det. Men klart, vi skal jobbe knallhardt for å holde oss der oppe. Det skal vi gjøre. Nei, vi I periode veldig gode I første omgang. Jeg synes vi sliter litt I forsvarsleddet vårt. Store avstander. Synes også vi gjør det I annen, men vi effektive og vinner jo kampen og skårer 4 mål og veldig glad for det selvsagt. Men vi må rydde opp I forsvarsspillet vårt. Ja, hvordan var det når du fikk 2-1 imot dere helt I starten av annen omgang der? Nei, det var jo surt og selvsagt. De skårer jo 2 på 1 minutt og
Men vi kommer tilbake, og det er jo utrolig bra gjort. De overrasker meg, og det kan hende de overrasker seg selv også, i måten de fremstår på, men jeg vet også at vi blir bedre og bedre utover i andre omgang, og vi klarte jo da å score mål, og det er jo mål som avgjøres av kampen. Erling, to skåringer. Hva har skjedd med deg i det siste? Nei, jeg får spille spiss, da. Jeg er jo bare der, Legger. Nei, det er klart, man begynner å score mål og er i flytsonen, så er det lettere å fortsette, så det føles bra. Hvorfor trives du mye bedre som spiss enn på kant? Jeg føler meg friere, ikke like mye defensive oppgaver, og ja, kan bruke mer av kreftene mine på de løpene fremover. Og, ja. Føler du deg helt trygg på at den plassen der er din nå fremover? Ja, enn så lenge da. Vet jeg aldri hva Arne finner på, men jeg håper jo det i hvert fall. Og tabellsituasjonen ser brått litt lysere ut for Lillestrøm også. Hva sier du? Det gjør det. Så vi har hatt en veldig positiv utvikling den siste tiden, og ja, skåret mye mål siste, som var et problem i starten av sesongen, så bare murer igjen litt bedre bakover, så blir det veldig bra.